Dette her er en ny kardiganjakke som kom inn fra We i går. Se så fin hun er. Svart, og så hvitt, eller egentlig off-white, for nå har jeg på meg også en off-white genser under. Så når jeg sto og tenkte ut hvordan jeg skulle vise henne, så er det jo klart at du kan jo ha den jakka her over for eksempel den Pauline-shirt, heter hun. Den er svart fra Innvær, da får du et finere uttrykk. Men så kult å ha det med en genser inni. Og sånne off-white lyse genser, det har jeg en del av. Rett og slett fordi at jeg elsker det selv. Og det er en sånn basefarge som du kan bruke da til alt mulig. Nå har jeg på meg størrelse 44 på jakka. Og dere ser her at her er masse god plass. Men det er sånn jeg liker det. Også fordi at da kan man ha en genser under, sånn som dette her. Og så har jeg på meg bukser fra Innvær som heter Pull On Pant, som er smal nede. Så det vi jo prøvde med litt sko og sånt også. Jeg fant ikke disse ankelstøvlettene mine i svart, for de må ha det godt under. Men nå har jeg biker bootser på. Og de er jo bare så fine, og det funker jo veldig godt å gå ha det sammen med antrekket her, som er jo en litt sånn avslappet stil. Og dine bukser, dere, den har jo, som sagt, den heter vel Pull On Pants, så det er bare til å dra og rette opp, og med da strikke i livet, og sånn at du kan snøre henne. Og så må jeg vise dere denne genseren her, for jeg synes den er bare så fin. Se her. Sånn er den. Såpass vid. Jeg har på meg en singlet under, forresten. Og så, den halsen er jo høy, men den er jo sånn veldig tett sittende for deg av oss som er litt sånn varme. Kjempefin. Og med, hva det heter dette her? Veldig tidlig på morgenen. Men genserne fra We, altså de er superfine, så gå og sjekk inn det. Og her ser dere da jakka. Og med fargen.